så gjøres det undersøkelser av eksperter i USA som skulle lære ledere å snakke og sånn. Det gjøres det undersøkelser som viser at den, ja, det riktig, det ikke bare ordene, det stemmen. Veldig mange som har konkludert med at når du sjekker ut med folk publikum, stemmen betyr veldig mye. Det har ført til at ganske mange går og lærer seg å legge stemmen på riktig sted. Og derfor er det så lett å parodiere Siv Jensen, at hun ble harselert med så mye det der, at hun la den ned, ikke sant? Hun gikk og øvde seg på å legge den ned, sånn at hun kunne ligge her nede. Og det er noe i det, det er klart det er noe i det. Nå får dere en følelse av at dette er en mann, ja, en veldig behagelig stemme. Men jeg vil ikke at dere skal gå herfra og huske at jeg har en behagelig stemme. Hvis jeg gjør det litt for mye, så får dere til og med følelsen av at ja, det er en behagelig stemme, men det er noe bøff her. Fordi jeg signaliserer alltid. Alltid til den svære ryggraden. Så jeg tror, det ikke stemmen. De har undersøkt, de har fått riktig svar, men spørsmålet feil. Det intensjoner.